Ja, det er jo et veldig godt spørsmål som Høgskolen i Molde ikke har noe klart svar på. Fordi at undervisningen min kommer til å gå i høstferien. For vi har ikke høstferie. Det som jeg har vært kritisert høyskole for og tatt opp mange ganger, er at høyskolen må bestemme seg. Altså enten har man undervisning, og da bør alle kurs gå. Eller så har man høstferie, og da bør ingen kurs gå. Sånn som det er nå, så er det enkelte kurs som ikke går, og enkelte som går. Det er et veldig dårlig utgangspunkt. Så jeg vil gjerne ha enten eller. Jeg mener at det er greit å ta høstferie, men da bør høyskolen vedta høstferie, og så bør ingen kurs gå da. Så det er klart at det er veldig fristende som student å ta høstferie hvis det ikke er full undervisning. Men jeg har tenkt å kjøre full undervisning altså. Og i og med for dere som tar begynner den etterstudiet, så vil det jo være vesentlig del av undervisningen som går da. Sånn som vi gjorde her da, her tenkte jeg altså feil. Jeg tenkte her skulle jeg få ut alle lag, men så glemte jeg at det er jo en loop jeg går gjennom. Sånn. Men det er jo greit nok, du får historikken, men hadde vi hatt datoen, så kunne vi satt flest mål til dato i sånn, et eller annet sånt. Så det jeg tenkte å gjøre nå da, nå skal vi ta med denne datoen som vi tok vekk i sted, for åpenbart er det kjekt å ha med dato overalt. Og da må vi begynne her på resultatet. Design view. Vi skal ha en dato, og den definerer vi som en, ja, vi kan definere som tekst, men også som date. Greit. Det var det enkleste. Så må vi lese fotballfil. Husker dere den? Det var den som leste filen. Den filen fra VG. Og la oss se på filen igjen. Ja. Det var en ekkel dato det her da. Fredag 28. mars. Det er veldig kjekt hvis vi hadde en fin dato. Ok, vi har dagnummeret, og vi har måneden. Så vi må fikse det da. Hva er det som identifiserer datofeltet? Vel, vi har et komma der. Og det er ikke noe komma i den her. Så komma skiller linjer med dato fra linjer uten dato. Så finner vi komma, så har vi en datolinje. Sånn vil jeg tenke. Ok, vi har programmet vårt her. If in string, vi brukte vår egen via. Aha. 1 linje. Hvis vi finner komma, den in string er større enn 0, den returnerer altså posisjonen. Ja, vi kunne jo kanskje husket den da. Jeg lager noe som heter kommapos, og hvis kommapos er større enn 0, for vi trenger den, yes, da er vi altså en datolinje. Dag er da midd av linje. Hvor skal vi starte? Vel, kommaposisjonen. Så hvis vi tar komposisjonen, legger til 1, legger til 2. Yes. Og så heldigvis står det 0, 5, så det er fint for oss. Så komposisjonen pluss 2 og 2 siffra frem, da har vi dagen.
Yes. Og så har vi måned. Og måned står på norsk. Jeg tror vi må finne måned her. Måned, hvor står den henne? Den står fra... Når vi har kommet dit... Hvis vi legger til kommapos pluss 1, 2 er vi der, 3, 4, 5, 6, kommapos pluss 6. Og så må vi finne den parentesen. Parentesposisjon er da lik innstring. Det linje vi søker i, og vi nå søker vi ut en parentes. Ok, så jeg tar kommapos, det var den, pluss 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så jeg søker derfra til den parentesen der. Det skulle gå bra. Så må jeg deklarere den parentes. Måned er da lik mid linje komma pos pluss 6 komma parentes pos minus komma pos minus 6. Så må vi definere måned. Og vi må definere dag som er en integer. Og så må vi omgjøre måned. Vi kan si if måned gikk januar, den 1, else i februar, den 2. Men nå setter select case, skal vi se, select måned, er det rett? Nei. Jeg husker ikke formatet på select statementen. Da skriver jeg VBA, select. Select case, ja. Eksempel, eksempel. Select uttrykk, ja. Mm. Hvorfor ikke det, da? Select. Må det være case der? Jeg husker ikke om du kan... Der var eksempel. Case, ny setning. Ok, da har vi det. Virker ikke den her nå? Der, ja. Jeg vet ikke om det her er bedre enn å skrive if-setninger, men du var en anledning til å innføre en ny setning. Jeg vet ikke om noen har noe smartere måte å gjøre det på.
Altså, jeg omgjør, jeg har dessverre resten. Jeg kan jo lage dato som en string med 28. mars. Problemet er at hvis jeg skal sortere på dato da, så er det dag. Nei, vi glemmer det her. Kan man lage nær deg også? Ja, det kunne jeg gjort, men vi vet du hva vi gjør? Vi beholder måned som en string. Og så sier vi at dato, den er lik dag og punktum og måned. Sånn. Og så må vi definere dato. Yes. Else if, så hvis det er en komma, så setter vi dato, hvis ikke tar vi et kampresultat, og da hiver jeg inn dato her. For datoen blir satt først, og så kommer kampene. Det eneste problemet er at nå kan jeg ikke sortere på dato, altså legger jeg på et kampnummer her. Og så deklarerer jeg kampnummer. Som en integer, og så sier jeg her, oppi høyre her, at kampnummer er lik 0, og så teller jeg kampnummer er lik kampnummer pluss 1. Altså, det er to muligheter, enten omgjør jeg dato til en fornuftig dato, der måned er tatt, og da kan jeg bruke Visual Basic til å sortere på dato. Men det gav det ikke, det blir så mye å lage den case-setningen med 12 forskjellige måneder nedover. Så i stedet for så lager jeg det som 28. mars, punktum. Og da kan jeg jo forenkle denne her også da. Mye enklere. Det gjør jeg bare ta hele stringen. Jeg komma plus plus 2, var ikke det? Da trenger ikke jeg dag og måned. Ha, mye enklere. Da bare lager jeg det her som en string. Veldig lurt. Og så lager jeg et kampnummer. Og vi må putte verdiene her. Lager jeg en ny linje her. Da skal vi føre en kampnummer. Og siden det er en integer, skal ikke det være stringtegn der. Og så må jeg ha en komma imellom. Og så skal jeg ha dato, og så skal jeg ha et nytt komma med stringtegn, og så lag 1. Skal vi se, vi har den, vi kampnummer, og string, og dato, jeg har sikkert kampnummer, dato, hjemmelag, mod borte, values. Åja, kanskje jeg skal ha et og-tegn der. Der kommer ikke til å virke, men vi skal sjekke hva vi kommer til å lese her. Dato er 28. mars, det høres jo fornuftig ut. Ha! Kanskje det virker, bortsett fra at vi bør save denne her, ta vekk
den, lage den, og så må vi se på den design view. Vi må kalle den for tekst i stedet for, og så skal vi ha et kampnummer, det kan vi legge inn øverst. Eller får vi feil. Det er en number, og det er en integer. Yes, da har vi laget den. Ja, 30. mars, 6. april, det her ser fornuftig ut. August, yes. Da vet du, har vi fått datoen. Lag array kamper, må vi fikse litt på. Vi skal plasse en dato her. Kampnummer. As integer. Nei, den er ikke nødvendig. Vi skal ha en dato vi. Og så skal vi lese. Legg inn dato, og så kan vi ta order pen by kampnummer. Ha, stigende kampnummer. Får vi det i rekkefølge, og så var det her. Skal vi legge inn, skrive ut dato her. Hittil skriver vi. Da ser det her mer tilforlatelig ut. 28. mars, hittil flest mål i kamp mellom Molde og Vålerenga, 29. mars. Ja, flest eller like mange da. Så da har vi fått litt mer fornuftig utskrift. Nå kan vi selvfølgelig plukke ut denne siste her og skrive den ut en gang til, men egentlig så er det grei utskrift det her. Det gir oss hele historikken gjennom serien. Og det er klart at vi er jo ikke ferdige med serien enda, sant? Så det kunne jo skje noe mer. Ok. Da ser det ut som det her virker. Lagtabell. Vi går gjennom den. Vi opprettet et array. Først lagde vi en datatype som heter kamptype. Det er en datatype som består av flere biter, flere attributter. Her har vi fem attributter per datatype. Vi har dato, hjemmelag, bortelag, mål, hjemme, mål, borte. Så har vi en variabel som forteller oss hvor mange kamper vi har lest. Den er grei å ha sammen med dette array-et. For her har vi et array som er helt generelt deklarert. Det består, hvert element består av den typen her, men vi har ikke sagt noe om hvor mange element vi skal ha, heller ikke hvordan de skal indekseres. Ok, når vi skal lese inn tabellen, så leser vi fra resultattabellen vår, og jeg ordner de rekkefølge på kampnummer, slik at de kommer i samme rekkefølge som dato. Grunnen til at jeg måtte ha kampnummer var at jeg kan ikke sortere på dato. 28. mars er ikke en, det er bare en string, og så sorterer jeg på den, så kommer det bli en helt gal sorteringsrekkefølge. Da vil jo hvordan månedsnavnet skrives av betydning, sant? Det var 28. skal vi se, april kommer først, sant? Og så kommer kanskje, eller 1. april vil komme først,
Og så vil 1. juni komme, den 1. august etter det, så det blir en helt tåpelig sortering. Så derfor har jeg laget inn kampnummer, så kan jeg sortere den, så jeg får det i rekkefølge. Så går jeg gjennom tabellen på disk, en helt standard gjennomgang som jeg har gjort mange ganger før, men for hver ny rekord, eller hver ny kamp jeg leser, så øker jeg antall kamper med en. Så første gangen så er den 0, 0 pluss 1, der står det 1 der. Og så sier jeg dø, hvis vi basic, dette er greier som jeg ikke hadde spesifisert, det skal gå fra 1 til 1. Ok, sier vi ikke basic, du har nå et R-grei som heter kamper, som går fra 1 til 1. Så sier jeg at kamper med indeks 1, den eksisterer jo, vi har nettopp laget den, sin dato skal være dato og hjemmelaget bortlaget, så jeg initialiserer hele den rekorden. Kom opp igjen, antall kamper blir 2, og sier jeg, vi ikke basic, det R-grei mitt, det skal gå fra 1 til 2, det, ikke fra 1 til 1. Og så spør han, skal jeg huske det du allerede har lest? Yes, for jeg skal preserve det. Så nå har vi fått to elementer R-grei vårt. De går fra 1 til 2. Den første hadde vi sted, kamper 1. Nå er det kamper 2 som gjelder. Vi legger inn data for kamp 2. Og sånn fortsetter det til vi kommer til 176. Og da har vi 176 elementer R-grei. Jo, du kan ha mange tusen elementer R-grei, bortsett fra en ting. Du er litt avhengig av størrelsen på hurtiglageret. Du er ikke engang avhengig av det, fordi at de vil cache mot disk og sånne ting. Men vi leser inn til hurtiglageret, fordi det er kanskje litt mer hensynsmessig når vi etterpå skal finne mest mål og sånne ting. Yes! Så, neste jobben vår. Finner du hvem som har flest mål. Og da går vi gjennom arrayet. Og så bruker vi en standard måte vi gjort det på før. Hvis den nye verdien viser seg å være større eller lik den gamle, så smekker vi det inn. Og så skriver vi ut resultatet her. Så har vi akkurat tid til å løse det neste problemet som vi skulle løse. Størst målforskjell. Var ikke det? Jeg tok kopi av den. Størst målforskjell. Yes, den fikser vi. Altså, jeg kunne regnet ut det her, men jeg gidder ikke, fordi at det er litt mer ryddig å ha det som en nytt. Så jeg kunne ha dyttet inn her, men det er egentlig bedre at her snakker vi mest mål, her står det størst målforskjell. Og da må vi deklarere målforskjell. Hva er den verste forskjellen? Ja, minus 1 kan vi godt ta. Mål. Ja. Hva skal vi regne målforskjell mellom hjemme og borte? Vi tar hjemme minus borte, vi. Vi kan ta borte minus hjemme, men vi kan ta hjemme minus borte. Den tror jeg setter til 0. Jeg får lov å kalle det mål, skjønner vi målforskjell der. Deklarerer de her etterpå.
Ja. Og så må vi huske å sette den S-en til blank. Og så må vi definere størst forskjell kamp. Bortsett fra at dette kommer til å gå i dass. I stedet snakket vi om flest mål. Det er et positivt tall. Men nå snakker vi om målforskjell. Greit nok hvis hjemmelaget får mest mål, men hva hvis et bortelag har fått mest mål? Da blir det negativt. Vi kan sjekke hva som er størst, eller så kan vi ta absoluttverdien her. Hva? Fjerne minustegnet. Så hvis det var forskjellet minus 3, så blir det 3. Og da kan vi ha minus 1 der. Haha, det går bra, for da får vi aldri noe negativt. Og så tar vi vekk hjemme borte. Mye forenklet. Skal vi kjøre det her nå da? Bare lage først for sikkerhets skyld. Ja, det virket. Ser det sånn ut? Ja. Alle de målforskjellene her, da er det hjemmelaget som har fått mest. Og det er vel vanlig det, altså. Vi kan bare for sikkerhets skyld sjekke at det ikke er noe... Den blir positiv verdi. Nei, det stemmer det her. Så jeg gjorde, altså, jeg har hatt minutt igjen, men poenget er at jeg brukte samme prinsipp som her, men så måtte jeg tenke på at det kan få en negativ verdi. Og hvis vi ikke hadde absen her, så ville dette programmet virket veldig bra nå, fordi at hjemmelaget har skåret mest mål. Men hva hvis vi kom til en serie der bortlaget har skåret mest mål? Det går an det også. Da ville ikke det virke lenger. For da vil det få til minusverdi, og mål vil ikke da være større enn den, og så vil det ikke virke. Så det er litt nist. Altså vi kan lage et program som tilsynelaten virker veldig fint, men som ikke virker under alle mulige omstendigheter. Så hvis jeg skulle lage det som program, så ville jeg testet, nå testet det på reelle kampresultater, men ville lage tulleresultater. Jeg ville sjekke, virker det hvis det er en annen målforskjell. Og det kan vi jo sjekke her for eksempel. Hvis vi går inn i tabellen vår, og så legger vi inn en kamp helt på slutten. Det er et ønskedrøm selvfølgelig. Kamper en mer. Ja, det vant. Sånn, virker sant. Så han taklet det at bortelaget vant. Det var fordi vi hadde absen. Hvis vi ikke hadde absen her, da ville det ikke gått like bra. Jo. Skjedde? Nei, der ja. Nei, nettopp. Målforskjell, ja. Han fikk med målet, men ikke målforskjell. Så den kom ikke med. Så den absen...
den er helt nødvendig. Så ellers vil ikke den virke. Nå virker det forhåpentligvis. Ja, egentlig så kunne jeg lagt denne der. Ja. Flest mål, det fikk han med seg. Og nå får han også med seg målforskjell. Hvorfor? Hvorfor kommer den? Det virker som at det virker til hos det. Søker den fikk ikke med seg den siste her, så jeg nå kjører jeg på nytt igjen. Åja. Message box. Så vi ser at stringen min er rett. Det ender med 0,20. Jeg lurer på om det er noe tull med messageboks. Ikke vil skrive så mye. En feil i messageboks. Det har jeg ikke opplevd før. Jeg har skrevet ut masse messageboxer, men det ser ut som bare skriver til dit. En viss mengde, 255 tegn eller hva pokker det. Ok, men da, det fikser vi da, ved at vi, der gjør akkurat det. Jeg lager en variabel tekstresultat, som er S, og så sier jeg at, ja, tekstresultat mål, er lik S tekstresultat forskjell der, og så går jeg inn hit der var jeg skal ha vi tar en design view på den og så har vi en tekst jeg husker ikke hva jeg kalte det tekstmål. Den heter tekstforskjell. Ja, og så må jeg da bare gå inn her og fikse mine tekstmål og tekstforskjell. Yes. Da vet du, er det håp om vi får det til her. Jeg har ikke vært ute for det at messageboks har begrensning. Det her er sånn det der greier. Nå setter jeg scroll bare på den her. Der. Den kom med, og den kom med.
Det var litt nyst at Messagebox bare ikke skrev ut hele meldingen på og ga en ikke feilmelding. Jeg skal sjekke om det er også et problem i 2003. Det har jeg aldri opplevd før. For det er jo litt, vi valgte å bruke Messagebox for å gi et resultat til brukeren. Det er ikke noen god løsning, selvfølgelig. Det er bedre å legge det inn i tekstbokser, så det er klart i filen. Men det er jo litt nyst at han ikke skriver ut alt. Det kunne hende det var noe veldig viktig informasjon som kom på slutten der. Så den har en maksbegrensning Messagebox da. Men nå, når vi scrollbarer, så er det ikke noe problem lenger. Men vi kan selvfølgelig si at det var en vel tekstlig presentasjon. Sånn, hittil flest mål i kampen mellom Molde og Vålerenga. Det er mulig at vi ikke skal gjenta det her hver gang. Sånn, du kunne forkorte den litt, men det er en annen sak. Men nå er vi i hvert fall scrollbar, så kan vi lese hele resultatet. Så hva har vi gjort i dag? Jo, vi har lært å opprette datatyper. Gecko-typer som består av flere elementer. Vårt eksempel var den kamptypen. Og så har vi opprettet array, dynamisk array. Det kan selvfølgelig lage et dynamisk array med integer eller string. Men nå valgte vi å lage et dynamisk array med vår kamptype. Og da sa vi ikke hvor indeksen skulle gå. Vi sa bare parentes, parentes. Og så senere så redimensjonerte vi arrayet, og da oppgav vi hva indeksen skulle være. Og så må dere huske preserve, fordi at ellers blir det nullstilt mellom hver gang, og det var jo lite hensynsmessig vi leser inn fra fil. Fordelen med dynamisk array er at dette virker selv om antall lag i serien øker eller minker, antall kamper øker eller minker. Vi er beskyttet for fremtiden. Vi leser alle kampene fra filen, og er det en 100.000 kamper, vel, så leser vi 100.000 kamper og oppretter de greiene. Så det ble gjort, og så tok vi og fikset den datoen, og det var samme prinsipp som før. Vi hadde en tekstfil, filen var laget av VG for å leses av mennesker, og så måtte vi finne ut hvordan finner vi datoen, og det fikset jeg ved å... jeg skal legge ut det her på filen. Måtte vi lette litt så select. Jeg så at det var et komma i datosetningene. Mens det ikke komma her. Da sa jeg, ok, er det komma i en setning, så er det en datosetning. Så fant jeg datoen her. Fant den parentesen, komma. Det var datoen. Og den datoen gjelder for alle kamper inntil neste dato. Så jeg satt datoen til 28. mars. Her leser jeg ny dato, datoen er 29. mars, det gjelder for de to kampene. 30. mars gjelder for den, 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 den og den, og så videre. Veldig greit. Men, selvfølgelig, mitt program forutsetter at ikke VG endrer på formatet her. Hvis vi skulle klippe inn neste års kampresultat, og de har funnet ut at det er finere med kolon der eller komma, så vil selvfølgelig det programmet her ikke virke. Så, det er en litt sånn shaky måte å gjøre det på. Det er greit hvis vi bare skal se på å analysere serien i år. Men å bruke data laget for mennesker er litt farlig. Da måtte vi ha en API eller en eller annen måte så vi kunne hente de dataene på en litt mer fornuftig form. Men det her er en grei ting, for vi har ikke noen API til VG. Og ikke kan vi få VG til å eksportere de dataene til oss. Så det her er en grei måte. Vi bare kopierer en tekstfil, legger det inn og så leser vi data. Men vi jobber ikke med tekstfilen. Det første vi gjør, det er også opprettet i programmet vårt, så oppretter vi en tabell her, som er litt mer hensynsmessig. Denne tabellresultatet. Vi leser tekstfil, lager denne her, får inn de her på en fornuftig form. En liten ting, hvis jeg hadde bedt om å sortere den, det kan jeg gjøre nå. Og hvordan sorterer vi i den? Ser du, 1. august, 1. mai, det her går ikke bra. Til og med august kommer foran april. Ja, for 1. er selvfølgelig, det var ikke 1. april. Så nå sorterer han rent tekstlig bortover her. Så vi så at den sorteringen gikk ikke bra. I stedet for å legge inn kampnummer, og i og med at filet var i rekkefølge på dato, så bare la inn kampnummer, så sorterer jeg på kampnummer. Hvis jeg skulle sortert på dato, vel, da måtte jeg omgå her til
28.3. 4.4. og så videre. Det var det jeg var tenkt, men så gadde ikke jeg å skrive 12 sånne case-setninger ned, det var 12 if-setninger for å finne ut av det. Så det var en enkel måte å gjøre det. La dato være tekstfelt, glem å sortere på dato, legge inn kampnummer og ordne fil på det. Greit. Da skal jeg finne på noe å gjøre i morgen også. Vi skal